Boligbyggelagene hjelper folk å ta steget inn på boligmarkedet. Det lagene tjener går alltid tilbake til fellesskapet, til gode boliger for medlemmene. Mange av leilighetene vi bygger holder vi av, for å gi dem som trenger det en smart start. For eksempel kan du leie en leilighet, for så å kjøpe den etter noen år. Eller du kan kjøpe den til redusert pris, mot at boligbyggelaget får kjøpe den tilbake når du vil selge. Det er en litt annerledes, men smart vei inn, og resultatet er det samme. Leiligheten blir din. Ta kontakt med ditt lokale boligbyggelag for å høre om det finnes smarte startløsninger der du bor.